Altså, på beklagelig vis har Israel tatt mer jord. De har kommet inn med mer bosettere inn i våre land. Det er derfor vi presenterer altså, den situasjonen med disse tallene. لابد للنيل أن ينجلي ولابد للخيب أن ينكسر. وفي يوم من الأيام مرك موفيكا وات أصو لنك ناس كنيسة سلريبة. ولا إحنا بدنا نطلع نص.